Vi står nå på Mortensrud. Nok en gang har vi nylig sett ungdommens gjenger som angriper politiet. Dette er en urovekkende utvikling som har fått lov til å utspille seg over tid. Politiet forteller oss at ungdommer her stadig får mer fiendtlige holdninger mot politiet. Vi ønsker å sette en stopper for at kyniske kriminelle skal komme hit og ødelegge for de som bor her. Vi ønsker å doble straffene for kyniske kriminelle som kommer til disse sårbare boområdene og utnytter minoritetsungdom og rekrutterer til kriminalitet. Her i Norge strander debatten hver gang med usaklige påstander om menneskerettighetsbrudd og grunnlovsbrudd når vi ønsker å skjerpe straffene i enkelte områder som er spesielt utsatt. Da vi besøkte Danmark for et par år siden, kunne innbyggerne i utsatte boområder der fortelle oss at de hadde fått tryggheten tilbake etter å ha innført lignende tiltak som det Oslo FRP nå foreslår. Det er beboerne i Groruddalen og her på Mortensrud som betaler den dyre prisen for at politiet ikke har midler nok til å fjerne de kyniske kriminelle. Vi ønsker å straffe de kyniske kriminelle hardere. Vi ønsker å få de bort fra disse sårbare områdene. Det vil beskytte innbyggerne her, ikke det motsatte som de andre hevder.